President, jeg vil takke komiteen for en grundig behandling av budsjettforslaget, og en særlig takk til Kristelig Folkeparti og Venstre for at vi igjen lyktes med å komme frem til gode løsninger for innbyggerne, kommunene og landet. Sammen med regjeringspartiene er det også foretatt enkelte justeringer i fagbudsjettet som vi lever veldig godt med. I disse dager er også lokalpolitikere over hele landet opptatt av å behandle budsjettet for 2018. Både nasjonalt og lokalt deler vi mange ambisjoner. Vi ønsker trygge oppvekstvilkår. Vi ønsker gode barnehager og skoler som gir muligheter for alle. Gode arbeidsplasser som gir velferd for hver enkelt og for fellesskapet. Helse- og omsorgstjenester med god kvalitet. Et sosialt sikkerhetsnett som fanger oss opp hvis vi faller, og som gir oss nye muligheter. Vi ønsker sterke, levende lokalsamfunn i hele landet. De rammene vi legger i budsjettforslaget i dag avgjør om det er mulig å realisere disse ambisjonene. Regjeringen har i 4 år sørget for en god og forutsigbar kommuneøkonomi med en sterkere realvekst enn i de rød-grønne regjeringsår. Kommunene har gode resultater å vise til, og det er færre kommuner på ROBEK enn noensinne. Men vi er de første til å erkjenne at mer penger ikke er nok til å løse dagens og morgendagens utfordringer. Når oljeinntektene går ned, og velferdsutfordringen går opp, og folks forventninger øker, er det ingen som kan betale seg ut. Vi må først og fremst sørge for vekst og flere trygge arbeidsplasser. Vi må sørge for fornyelse og forbedring både i stat og kommune. Derfor så må budsjettdebatten også handle om mye mer enn kroner og øre. Kommune- og regionreformen har gitt oss en mer fremtidsrettet struktur med en kommunesektor som kan gi gode tjenester og drive frem en positiv samfunnsutvikling. Lokalpolitikere fra alle partier har sett utfordringene og grepet mulighetene. Blant dem er over 30 Arbeiderparti-ordførere og om lag 20 ordførere fra Senterpartiet. Mens opposisjonen i Stortinget har diskutert reversering, sørger lokalpolitikerne for modernisering. Og lokalpolitikerne har en regjering som spiller på lag med dem. Kommunereformen vil fortsette også i denne perioden, og vi skal gi kommunene verktøy til å digitalisere og styrke kompetansen lokalt. Kanskje er det ikke tilfeldig at folkevalgte og ansatte i kommunene, at det er de som går foran i arbeidet med å sørge for en mer bærekraftig velferd. De vet at når sentrale politikere lover bedre tjenester, så er det ofte de som må gjøre jobben. De har nok hørt løfter om mer penger før. De vet likevel at uansett regjering har de måttet prioritere og gjøre krevende valg mellom mange gode formål. Slik vil det også være i fremtiden. President, som nasjonale politikere bør vi ha høyere ambisjoner enn å overby hverandre. Både i penger og løfter om mer til alt. Vi må sørge for rammer som gjør det mulig for kommunene å levere på de store oppgavene de har. Vi må være villige til å gjennomføre reformer som er viktige på lang sikt, selv om det koster noe på kort sikt. Jeg er glad for at regjeringen og samarbeidspartiene er enige om at kommunereformen skal fortsette, og at regionreformen gjennomføres. I tillegg må vi sørge for at kommunene ikke bare har økonomi, men også handlingsrom til å løse de store velferdsoppgavene de har. Da må vi ikke detaljstyre og overadministrere. Jeg har tillit til at lokale folkevalgte ønsker det beste for sine lokalsamfunn, sine naboer, venner, bekjente og familie. Vi må sørge for at de også har rom til å finne de gode løsningene. I morgen vil jeg få en rapport med en gjennomgang av øremerkede tilskudd til kommunesektoren. Jeg kan allerede i dag røpe at omfanget er enormt. Ansatte og folkevalgte i kommunene må bruke store økonomiske ressurser på å søke om tilskudd og rapportere om sine gjøremål.
Det er bygget opp et stort statlig byråkrati for å håndtere de øremerkede tilskuddene. Det er lite rom å tilpasse tjenestene til lokal eller individuelle behov. Staten har definert hva man skal gjøre og hvordan. Statlig detaljstyring gjør handlingsrommet stadig mindre og frustrasjonen blant lokalpolitikerne stadig større. Som en sjef for psykisk helsetjeneste sa, citat, «Jeg vil ikke utsette hverken brukere eller ansatte for flere kortsiktige statlige prosjekter. Det vi trenger er rom for å lage gode tjenester som passer for oss og som står seg over tid. Dette må vi i fellesskap gjøre noe med. Her må det bli mer rom for gode lokale løsninger, mindre statlig detaljstyring og mer tillit til de som skal gjøre jobben. Det blir en viktig oppgave for oss i tiden fremover. Det er også viktig at vi har en kultur for kontinuerlig fornyelse, både i stat og kommune. Derfor har vi laget og publisert analyser som viser hvordan kommunene kan lære av de beste når de skal organisere sitt velferdstilbud. Dette kan frigjøre betydelig mer ressurser til bedre tjenester enn selv opposisjonspartiene lover. Men dette handler om mennesker, ikke milliarder, sa Senterpartiets leder Trygve Slagsvold Vedum da vi offentliggjorde effektivitetsanalysen. Ja, nettopp. Og det er derfor dette er så viktig, fordi det er barn, unge og eldre som er avhengig av de tjenestene som kommunen leverer, så må vi sørge for at de er best mulig. Og nettopp fordi de offentlige tjenestene er så viktige for folk, må vi fortsette arbeidet med å fornye, forenkle og forbedre dem. Et av de viktigste tiltakene vi har iverksatt er store investeringer i digitalisering, både i stat og kommune. Vi innfører digital post i staten, og vi har digitalisert tinglysningen, tjenester i Husbanken, skattemeldingen og har gått i gang med hele byggesaksprosessen. Dette gjør hverdagen enklere for brukerne, og det frigjør tid og kapasitet for ansatte. Vi har etablert medfinansieringsordningen for små og mellomstore digitaliseringsprosjekter. Bare denne satsningen har de siste to årene sikret realisering av 26 prosjekter som har en samfunnsøkonomisk nytteverdi på 11,4 milliarder kroner. For neste år får vi på plass finansieringsordning som vil bidra til raskere og bedre utvikling av digitale verktøy også i kommunesektoren. President, verken distrikter eller byer lever av tilskudd. De lever av overskudd. Det er først og fremst arbeidsinnsatsen vår og verdiene som skapes i små og store bedrifter som er grunnlaget for vår felles velferd. Jeg merker meg at venstresiden slår på den politiske stortromma når de kritiserer kutt i regionale utviklingsmidler. Det fremstiller som at dette vil utarme Distrikts-Norge. Men det er verdt å merke seg at veksten nå går opp, og arbeidsledigheten går ned i hele landet. Sysselsettingen øker i nesten samtlige fylker, og Nord-Norge er nå en vekstmotor for hele landet. Når venstresiden slår seg på brystet med at de vil dele ut mer offentlige penger, sender de regningen til de som skaper verdier og som er i jobb. De vil først trekke inn mer skatt fra folk og bedrifter i distriktene, for så å dele dem ut og ta æren for det. En politikk der skatt på arbeid og verdiskaping stadig må økes for å finansiere stadig større offentlige utgifter, er ikke bærekraftig. En slik politikk vil på sikt ramme dem som trenger velferdstjenestene aller mest. Vår politikk er å la bedrifter og folk få beholde mer av de verdiene de skaper, slik at de kan investere i vekst og velferd. Det er derfor gledelig at vi har fått flertall for endringer i den såkalte maskinskatten. Dette betyr at mange bedrifter får større rom til å investere i nye arbeidsplasser i lokalsamfunn i hele landet. Sammen med store investeringer i samferdsel, forskning og utvikling, så legger det grunnlag for sterke distrikter og bærekraftige byer. Når markedet svikter, er det likevel viktig å ha ordninger som sikrer gode tjenester i hele landet. Merkur-programmet, som også representanten fra KrF viste til, er en slik ordning som legger til rette for at det finnes nærbutikker også i sårbare lokalsamfunn. Jeg er derfor glad for at vi sammen med KrF og Venstre er blitt enige om å styrke denne ordningen.
Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Rigmor Aasrud. Aasrud. Takk, president. Jeg har to spørsmål til Sanner. Det ene dreier seg om realveksten som stadig presenteres som sterkere enn i den rødgrønne regjeringen. Da har jeg et konkret spørsmål til Sanner. Kan han bekrefte at de samlede inntektene for kommunesektoren fra 2014, da statsråd Sanner tok over, og frem til og med det statsbudsjettet vi debatterer i dag, er på 1,9%, og at tilsvarende tall for de frie inntektene er 1,5. Det er det som gjelder kommunesektoren, president. Så lurer jeg på om lønnsutviklingen for statlige toppledere, som var 7,9% i 2015, og 4,8% i 2016, i en periode da alle andre lønnsmottakere viste moderasjon, er noe statsråden slår seg på brystet av. Statsråd Sanner. President, la oss først ta veksten i de frie inntekter. Per innbygger så var det i de rødgrønne regjeringsårene 0,6%. Fra 13 til 17 var det 0,9%. Hvis vi ser på veksten i alt for de frie inntektene, så var den på 1,8 i de rødgrønne årene, og 1,9 fra 13 til 17. Også for representantens egen hjemkommune, Gran, så har det vært en sterkere vekst under borgerlig styre enn det det var da Arbeiderpartiet selv satt i regjeringskontorene. Og i KS-undersøkelsen som ble presentert under komiteens høring, viste at det er over 100 flere kommuner som anser å ha et større økonomisk handlingsrom i 2016 enn det de hadde i 2013. President, dette viser at det har blitt bedre økonomisk handlingsrom, men som jeg sa i mitt innlegg, penger er ikke nok. Kommunene er også nødt til å fornye og effektivisere. Ja, president, da lar jeg statsråden få lov å svare på det andre spørsmålet mitt. I det andre spørsmålet, jeg registrerer at han ikke vil svare for 2018 når han presenterer tall for vekst i kommunesektoren. Det er jo en grunn til. Men da spør jeg statsråden om det spørsmålet jeg spurte. Er han fornøyd med den veksten han har hatt i lederlønninger i offentlig sektor, som statsråden er ansvarlig for, på 7,9% i 2015 og 2016? Er det en villa vekst, eller er det statsråden som ikke har kontroll? Statsråd Jan Tore Sanner. President, det er viktig at staten er en moderne og attraktiv arbeidsgiver. Vi har også vært veldig tydelige på at vi skal rekruttere noen av de beste lederne til offentlig sektor. Samtidig så er vi også veldig tydelige på at lederlønningene over tid skal være innenfor frontfag. Det ligger i bånd. Men fra et år til et annet så kan det variere. Blant annet var veksten i 2016 spesielt knyttet til at det ble gjennomføringen av politireformen, hvor det ble langt færre politimestre, men da med noe høyere lønn. Men over tid, president, så skal også lederlønningene i staten være innenfor frontfag. Neste replikant er Heidi Grini, deretter Karin Andersen. Beklager, det var Greni. Vær så god. Takk, president. I forbindelse med behandling til representantforslag om omgjøring til tvangsvedtak til kommuner, vedtok Stortinget følgende. Stortinget ber regjeringen legge til grunn at gode og frivillige prosesser skal være utgangspunktet for endringer i kommunestrukturen. Eventuelle kommunesammenslåinger i perioden 17-21 skal utelukkende bygge på frivillighet. Og videre, Stortinget ber regjeringen legge til grunn at inntektssystemet for kommunene skal sikre likeverdige muligheter til å utvikle velferdstjenester til innbyggerne og ikke brukes som element i videreføring av kommunereformen. Regjeringen sier den i kommuneproposisjonen for 2019 vil komme tilbake til hvordan det videre arbeidet med endringer i kommunestrukturen kan legges opp. Stortingets vedtak vil selvsagt ligge til grunn for regjeringens forslag. Hvilke tiltak ser statsråden for seg kan være aktuell å bruke når bruk av tvang og endringer i inntektssystemet ikke lenger er til rådighet i videreføring av kommunereformen? Statsråd Sanner. President, nå er vel tiden snart inne for at Senterpartiet legger valgkampen bak seg. Reverseringsbudskapet til Senterpartiet ble et gedigent mageplask. Kommunereformen gjennomføres. Om lag 20 Senterpartiordfører
gjennomfører nå kommunesammenslåing med gjensidige vedtak. President, det bør være et paradoks for Senterpartiet nasjonalt at Senterpartiet lokalt er fremtidsrettet, pragmatisk, finner gode løsninger, bygger nye kommuner og gjennomfører kommunereformen. Ja, vi har gjennomført endringer i inntektssystemet, men det har ikke noe med tvang å gjøre. President, problemet med det gamle inntektssystemet var at det ofte straffet kommuner som ønsket å gå sammen med andre. Og når det er et bredt politisk flertall på Stortinget som ønsker større kommuner, så må også inntektssystemet gjenspeile det. Neste replikant er Karin Andersen, deretter Kjetil Kjenseth. Andersen. President, SV og regjeringspartiene har veldig ulike mål. Altså SV ønsker mindre forskjeller mellom kommunene og mellom folk, mens regjeringen ønsker større forskjeller. Og det er jo grunnen til at vi prioriterer mer penger, 5,7 milliarder mer til kommunesektoren, er jo fordi vi mener og vet at sterkere satsing på skole, barnevern og også eldreomsorg vil gjøre at vi faktisk skaper mer. Flere vil kunne klare seg godt å delta i verdiskapingen, akkurat sånn som OECD sier til Norge i sine rapporter. Men jeg festet meg med noe av det statsråden sa, at lokalpolitikere står i krevende valg mellom viktige områder, og da er det jo viktig å sikre at det som er lovpålagt faktisk blir gjennomført. Og det er vel en av grunnene til at noen øremerker er at man vil ha det på plass. En annen måte er å bruke bemanningsnormer, for eksempel i eldreomsorgen, for å sikre at man har det nivået som loven faktisk tilsier. Vil statsråden... President, for det første så tar representanten Andersen grunnleggende feil når hun hevder at regjeringspartiene ønsker store forskjeller. Tvert imot så er det slik at små forskjeller er en felles verdi i det norske samfunn som står sterkt. Når vi satser på arbeid, når vi satser på skole, så handler det om å løfte mennesker. Når vi gjennomfører kommunereformen, så er det for å unngå at det skal bli større forskjeller mellom kommunene. Realiteten er at uten kommunereform, så vil vi risikere å få et helsepolitisk klasseskille mellom de kommuner som har kompetanse, som har sterke fagmiljøer, som kan gjennomføre den politikken som er flertall for i Stortinget, og de kommunene som ikke har det. Så president, både kommunereform og økonomisk politikken handler om å skape muligheter for alle. Og så er det slik, president, at med SVs politikk med mer øremerking, så er det de sterkeste og største kommunene som har ressurser til å søke om tilskudd. Det er også med på å skape forskjeller. Derfor ønsker vi færre øremerkede tilskudd og større tillit til kommunen. Kjenseth. Takk for det, president. Først takk til statsråden for et godt samarbeid og for at vi trekker Norge i riktig retning. Det er bra vekst i kommuneøkonomien, men det er også betydelig vekst i en annen del av kommunesektoren, og det er innenfor lover og forskrifter og reguleringer, øremerkinger. Jeg har spurt meg litt før opp gjennom de siste årene om noen kan gi meg et svar på hvor mange det er. Det klarer ingen å gi et svar på, men et sted mellom 5 og 7 tusen er anslaget jeg får da. Og det høres litt mye ut, og oppi det hele så er antall jurister i norske kommuner, det er jo på et minimum. Særlig i de minste kommunene så er det svært få. Så hører jeg at statsråden i morgen får en rapport om øremerkinger, og det er jeg veldig glad for. Men hva med et utvalg for å frigjøre da, de lokaldemokratiet fra den tvangstrøya som jeg tror mange lokalpolitikere opplever, at det er liten vits å sitte i et lokalt kommunestyre? Jan Tore Sanner. President, takk for et viktig og godt spørsmål. Også for at Venstre er en vokter av det lokale selvstyret. For det er lett å sitte på Stortinget og hele tiden mene smått og stort om hva som skal gjøres i kommune-Norge. Og sammen så har vi klart å gjennomføre økt selvstyre på noen områder, samtidig vi erkjenner at på andre områder så har det blitt mer styring. Derfor så er jeg veldig glad for den rapporten vi får i morgen, og nå skal ikke jeg røpe hva som ligger der, men jeg tror det kommer til å overraske mange, fordi at det er et enormt omfang av øremerkede tilskudd. Det er store ressurser
som går igjennom de øremerkede tilskuddene. Man kan også se på i hvilken grad man oppnår de målene som har vært med tilskuddene, og man ser også hvor store ressurser det brukes i byråkrati, både nasjonalt og lokalt, for å kunne utkvittere tilskuddene. Ja, man kan godt se på om det er hensiktsmessig å sette ned et utvalg, men det viktigste er at vi gjør jobben.